Takk, president. Dette forslag, som inntatt i Dokument 12 som grunnlovsforslag 36, fremmet av representantene Svein Flåtten, Bente Stein Mathisen, Nils Åge Jekstad og undertegnede. Og det som presidenten refererte, et nytt tredje ledd i Grunnlovens paragraf 95 om at staten ikke skal kunne skatte- og avgiftsbelegge rettslige tjenester for saker som skal avgjøres av domstolene. Forslagsstillerne mener at man ved grunnlovsrevisjonen i 2014 ikke i tilstrekkelig grad overveide hensynet bak den opprinnelige bestemmelsen, da man skrev den tidligere bestemmelsen i paragraf 98 ut av Grunnloven, prinsippet om at staten ikke må avgiftsbelegge adgangen til rettshjelp. Hensikten med forslaget for det første at folk ikke skal måtte betale merverdiavgift som legges på rettsgebyrene, altså en avgift på gebyr. Men de skal heller ikke risikere å måtte betale meravgift på advokatenes salærer når disse betaling for tjenester advokatene utfører i forbindelse med arbeidet med rettssaker. En person som henvender seg til en advokat og ber om advokatens bistand for å fremme for eksempel et erstatningskrav, må betale advokaten et honorar som i dag medfører tillegg på 25% merverdiavgift. Forslagsstillerne mener at det ikke rimelig at staten skal tjene på denne statlige virksomhet som rettspleien Og ekstra grelt synes forslagsstillerne det blir når man ser dette misforhold opp mot motparten, hvis denne motparten staten. Før endringen i 2014 lød Grunnlovens paragraf 98, sitat, «Med sportler som legges til rettens bekjente, bør ingen avgifter til statskassen være forbundet.» Bestemmelsen hadde da stått uforandret i Grunnloven siden den ble vedtatt i 1814. Bestemmelsen har gjennom tiden vært foreslått opphevet en rekke ganger, men Stortinget har vært tilbakeholdende med å vedta endringer. Dette kan ses i sammenheng med den til da gjeldende norske grunnlovskonservatisme, som ga seg mange utslag både i endringspraksis og tolkningstradisjon. En mer frimodig tolkning, at man etter hvert ikke forstod hva bestemmelsen omfattet på grunn av vanskelig tilgjengelig språk. Men det var altså et ønske om å bevare de historiske linjene tilbake til 1814 og bevare synlige bevis på Grunnlovens alder i Grunnloven. Dette hensynet jo da ikke lenger til stede. Men når det gjelder innholdet, så var jo beskyttelsen mot avgiftsbelegging av rettstjenester noe som allerede var fremme i det Adler-Falsenske grunnlovsutkast, som i 152, paragraf 152, hadde en bestemmelse som lød slik, sitat, «Da rettferdigheten bør administreres uten betaling, så bør der så snart mulig skje forslag til alle rettssportlers opphevelse.» Sitat slutt. Bestemmelsens forhistorie viser altså at den skulle fremme rettssikkerheten. Det var borgernes frihet og rett til en rimelig rettspleie som lå bak bestemmelsen. Dessuten bygget den på at staten ikke skulle profitere på rettspleien. Endringene i uttrykksmåten som skjedde under forberedelsene må oppfattes som et forsøk på å uttrykke korrekt hva som skulle være meningen. Sportler var godtgjørelse for utførelsen av rettslige tjenester. Disse tjenestene ble utført av rettens betjente. Etter datidens språkbruk hørte blant annet dommere og prokuratorene, som vi i dag vil kalle sakførere og advokater, til disse. Da sportreglementet ble opphevet ved lov av 13. september 1830, inneholdt den nye loven bestemmelser først og fremst om sorenskrivernes rett til sportler. Sorenskriverne stod nevnt først i loven, og snart skulle et annet inntrykk av bestemmelsen i paragraf 98 festne seg. Bestemmelsen fikk navnet sorenskriverparagrafen. Begrunnelsen for bestemmelsen ble etter hvert oppfattet som en beskyttelse av sorenskriverens inntekter, og med det også dommernes uavhengighet. Det mulig at dette også var tanken bak bestemmelsen da den ble gitt, men det har neppe vært den primære begrunnelsen for regelen. Dens bakgrunn i den franske konstitusjonen av 1790 og veien frem til dens endelige utforming i 17. mai-grunnloven viser klart at det var ønske om at staten ved sine skatter og avgifter ikke skulle fordyre rettspleien. I pakt med eidsvollsmennenes pragmatiske tilnærming til grunnlovsgivningen fikk prinsippet om fri rettspleie en konkret og praktisk utforming. Denne skulle imidlertid snart føre til at bestemmelsen mistet sin praktiske betydning.
Da Stortinget opphevet bestemmelsen i 2014, var begrunnelsen at den bare hadde historisk interesse. Den ble sett i sammenheng med prinsippet om domstolenes selvstendige stilling, og ble ansett unødvendig da dette prinsippet skulle komme klarere til uttrykk i en ny bestemmelse. Man kan lese nærmere om dette i dokument nummer 16 for sesjonen 2011-2012, side 118-119, og i innstillingens 186 til Stortinget for sesjonen 2013-2014, side 21. At bestemmelsens prinsipielle og idémessige grunnlag også var at staten ikke skulle tjene på rettspleien, ble ikke problematisert under arbeidet med den anselige mengden av endringer som fant sted i forbindelse med 2014-jubileet. At advokattjenester i dag generelt er belagt med merverdiavgift, er tatt opp av Advokatforeningen, men har ikke ført til noen endringer i avgiftslovgivningen. Sivilombudsmannen tok spørsmålet opp av eget tiltak. Her kan man for eksempel se på ombudsmannens årsmelding gjennom tiden. Det betyr at advokattjenester generelt er pålagt en avgift på 25%. For den vanlige kvinne og mann vil et tillegg på 25% til det som betales til advokaten være en betydelig økonomisk belastning. For advokaten, som kan trekke fra dette beløpet sin virksomhet, betyr ikke dette noe særlig. Det oppstår imidlertid også en stor urimelighet og en ulikhet mellom næringsdrivende klienter som kan trekke fra advokatutgifter og dermed redusere grunnlaget for sin beskatning, sett overfor privatpersoner som betaler avgiften av allerede beskattede midler for å få fremmet sin sak på betryggende vis. Nå som den gamle bestemmelsen om sportler er opphevet, er det fortsatt et spørsmål om ikke en avgiftsfri tilgang til rettspleier er en del av Grunnlovens ånd og prinsipper, jf. Grunnlovens paragraf 121. Paragraf 98 hadde som nevnt sitt forbilde i den franske forfatningen av 1791, og etter denne skulle rettspleien være gratis. I dag heter det i Grunnlovens paragraf 95, sitat, «Enhver har rett til å få sin sak avgjort av en uavhengig og upartisk domstol innen rimelig tid. Rettergangen skal være rettferdig og offentlig.» Sitat slutt. Men det er etter forslagsstillernes mening ikke rettferdig og ikke rimelig at staten legger en skatt på 25% på den alminnelige kvinne og mann som skal betale til sin advokat i en tvist som behandles av domstolene. Dette betyr at staten nå nettopp tjener på rettspleien, og dermed gjør det tyngre og vanskeligere for den vanlige borger å få adgang til domstolen.